Jobbsjansen er et arbeidstreningsprogram for unge mellom 19 og 27 år. Det vil si at de da får først kursing her på stadion, og så blir de sendt ut til samarbeidspartnerne i praksis og forhåpentligvis i jobb. Og så er det noen som velger å gå videre på skole, og det er også like bra. Jeg har bakgrunn som politimann. De siste 12-13 årene har jeg jobbet med barn og unge, kriminalitetsforebygging. Jeg tror det at å for kandidaten få lov til å være med på dette, det blir på en måte litt sånn the second chance. For mange av de har vært gjennom masse forskjellige systemer, de har prøvd her og de har prøvd der, men så har de da liksom sett at skal vi komme videre, så er vi nødt til å gripe tak i noe. Og hvis vi kan hjelpe dem og lose dem til å få det faste håndtaket, så tror jeg at jobbsjansen kan være en kjempesuksess. Sparebanken Vest inneholder kurs i personlig økonomi, mot, snakk om det å være rollemodell, Euro Business School, snakk om førsteinntrykk og det å, hvordan man presenterer seg selv. Så er det ut i arbeidspraksis, og da har vi veldig mange fantastiske samarbeidspartnere som tar imot kandidatene og gir dem opplæring. Og da begynner vi gjerne 3 dager i uken, og så øker vi når vi ser at kandidaten er klar for det. Det er jo sånn at det er en samfunnsutvikling for tiden hvor det kommer flere og flere undersøkelser som viser at barn og unge sitter mer stille enn før. De trenger å aktiviseres. Så pri 1 for oss er jo det at i stedet for å gå hjem fra skole og sitte seg foran en TV-skjerm eller en PlayStation-maskin, så skal de komme til Brann stadion for fysisk aktivitet. Så vi vektlegger at det skal være fysisk aktivitet hvor de har det kjekt sammen med våre instruktører og med jevnaldrende gutter og jenter. Det er det aller viktigste, fysisk aktivitet. Men så vektlegger vi også og prøve å påvirke de på verdier, på holdninger, hvordan de er med hverandre. Og personlig så kan jeg si det at vår gjennomslagskraft som branntrener er enda større på de tingene enn meg selv da, for eksempel som lærer. Står jeg der som branntrener og forteller at sånn og sånn ønsker vi at spillere som er under Branns tak oppfører seg, så får vi veldig gjennomslagskraft for det. Høsten 2013 så har vi vært 100 gutter og jenter mellom 10 og 13 år som er på stadion en eller flere ganger i uken rett etter skoletid og får trening og fysisk aktivitet. Jeg tror at vi kan overføre en del av det som vi gjør med spillerne våre. Altså, spillerne har også forskjellig bakgrunn, men vi vet hvor vi skal dem, vi vet hva vi ønsker med dem og vi stiller krav til dem. Og det ser vi også med kandidatene på jobbsjansen, at stilles det krav, så setter de faktisk pris på det. Og for mange så har de sagt det at det er første gang de blir stilt krav til. Brann stadion blir en mestringsarena for dem. Altså, de får praktiske oppgaver her på stadion, og de ser at dette klarer jeg jo faktisk. Og vi tenker vi ønsker å utvikle unge fotballspillere i Bergen. Kan vi utvikle unge gutter og jenter til å bli arbeidstakere, så er det helt sikkert. Vi startet jo opp jobbsjansen i 2011, og nå er vi holder på å ta inn det 6. kullet. Og av de så er ca. 50% enten begynt på skole eller er i jobb i dag. Brann fotballfritid startet vi opp 2012. Vi har hatt det i 2 år nå. Når vi startet planleggingen av det, så var vi helt avhengige av å få hjelp utenifra for å tørre å satse på et sånt prosjekt som det, for det krever en del ressurser. Da var vi heldige at Sparebanken Vest ønsket å være med oss og starte på det, som gjorde at vi fikk midler fra de, sånn at vi tørde å kaste oss litt ut i et nytt prosjekt. Og uten den hjelpen så hadde vi nok ikke tørre å realisere det på den tiden der.